Og som forkynner, og vet du hva vi må si? Vi må si det som Bibelen sier. Og vi må ikke bare katte med folk, og vi må ikke bare jatte med folk og si at Gud er grei, og Gud er god, og Gud er stil, og de tingene. Og vi, altså, det kan du jo si. Du kan jo si at alle Gud er glad i deg, men du må si mye mer enn det, ellers svikter du. Og hvis Peter hadde sagt på pinsen at Gud er glad i deg, og folk er stadig ikke på at det skjer som en frelst. Men han sa noe mer, han sa så mye at folk stod i kø om at det blir frelst. Hva prengte Peter? Leser på stjernen. Han prengte at det er syndere, det er gudemordere, og så stikter det i hjertet, det er det velsignende. Og så når Guds ord går inn og gir noe som folk kjenner i nød, da er det håp. Og så blir spørsmålet på pinsen, det er ikke hva jeg skal gjøre på i morgen, det er ikke om jeg kan få en bedre økonomi, eller om jeg våre kan bli det. Altså, hva skal jeg gjøre på å bli frelst? Da står du der med Gud og skjønner at jeg må bli frelst. Jeg har brukt for en frelser. Noe verre kan hende deg, jeg har aldri lyst i denne verden. Det blir vi fortapt. Men jeg på selv, vi må grine til folk i nød og smerte og kjærlighet. Så det ikke går ut for stupe. Noe verre. Det er verre ting enn å misse en lang. Det er verre ting enn å ha 38 års lidelse. Gud forbarmer seg over oss. Når Gud hjelper oss å fremstille sannheten på en sånn måte at folk får bruk for Jesus. Og da er jeg egentlig ved det siste punktet mitt. Det er en spesiell bibelsak, nemlig det at det er noe som er mye, mye større enn fysiske helbredelser. Det er det her, altså. Dette her må gå stå fast der og holde fast på. Det er mye, mye viktigere at folk får en frelst sjel enn en frelst kropp. Og så har jeg veldig lyst til å si til deg så her i dag. Du som renser Jesu blod. Du som er født på ny. Du som er rettferdig og betruer på ham. Å, du er svak.